Oppsummert det jeg sa i stad, kan jeg også si til dere som følger det her på video. Formelsamlingen og oppgave og kompendiet del 2 er nå til salgs. Og for dem av dere som følger det her som fjernstudent på video, send en mail til odin@himolde.no, så sender de formelsamlingen til dere. Og det er kun originalformelsamlinger kjøpt på Odin bok og papir som er lov å ha med på eksamen. Dere er ikke lov å printe ut selv av juks sikkerhetsmessige grunner. Så er det bare originalformelsamlinger kjøpt på Odin bok og papir som er lov å ha med på eksamen. Og den bestilles via e-post, og så får du tilsendt på vanlig post. Eller du kan gå og kjøpe det her på bokhandelen. Formelsamlingen koster 136 kroner. Og det er lov å skrive egne notater rett i formelsamlingen, men ikke skrive av hele oppgaven. Det vil ikke hjelpe dere. Greit. Da går vi til verket. Og vi går til side 141, der vi var i sist gang. Skal bare kort oppsummere det der. Og egentlig skrive ned bare konklusjonen. Minimum av enhetskostnad. Vi ser helt øverst på side 141, minimum enhetskostnad. Vi skal ikke ta detaljene der, bare løse det her i prinsipp. 3, 2, 1. Tekmin. Og det er på side 141 i kompendiet. Jeg har lyst til å spørre spørsmålet, hva er total enhetskostnad definert som? Anta kostnadsfunksjon, som er da K av X. K for kostnad, og X, hva tror dere det er i tilfellet her? Eller det er en helt generell betegnelse da, men hva er det en betegnelse på? Mengde, ja. Altså hvis du produserer for eksempel varer, så X kan for eksempel være antall. Men her bare sier at kostnaden varierer med X, og derfor så understreker vi det med å skrive parentes X. Hva er da den totale enhetskostnaden per definisjon, helt generelt? Hva er den helt generelt definert som, gitt at vi har en kostnadfunksjon K av X? Hva skal dele på X? Ja, men hva skal deles på X? Stemmer. Kostnadfunksjonen K av X skal deles på X. Og hvis dere vil, for deres egen del, så kan dere skrive det, sånn som det her, som betyr at en overgang derifra til dit er en definisjonsovergang. Og skriv gjerne det, for det står, kommer ikke klart fram, skriv gjerne det helt øverst på side 141 i kompendiet, 18-ligning 321. Kan dere bare skrive definisjonen av tech, kan du gjerne skrive det her, får dere sikkert plass, og at per definisjon så er tech gitt ved det her. Så skriv den definisjonen inn helt øverst på side 141. Det tror jeg skal være god plass til. Og det spesialeksempelet vi så på forrige gang, det var det her, at tech av x var gitt ved 0,75 ganger x pluss 150 pluss 85 tusendel på x. Det var et spesifikt eksempel. Hvis vi plotter denne funksjonen, så da spør jeg spørsmålet, hva foreslår dere at vi har på y-aksen, og hva foreslår dere at vi har på den horisontale aksen? Er det noen som har forslag?
Ja, det stemmer. Altså at vi har kvantumet x på den horisontale aksen, og det ser vi jo at vi har. Hva foreslår dere at vi har på den vertikale aksen? Jeg tror det var rett, men jeg hørte det ikke. Ja, enhetskostnaden tech av x. Så det her er y-aksen. Ja, og det der er, jeg vet ikke om jeg skal skrive det en gang, ja. X-aksen. Det er den størrelsen der som er på en horisontale. Og da skal vi bare gjøre det i prinsippet dette her. Vi skal finne det kvantumet, altså vi skal, la oss late som vi ikke kjenner 135 da. Vi vet at svaret er 135, men la oss late som vi ikke kjenner det. Da skal vi finne den x-en som gjør at enhetskostnaden er minimal. Og det er det punktet der. Og på hvilken måte skiller dette punktet seg ut fra alle andre punkt på denne grafen? Brattheten til kurva 0, ja, den er flat. Så vi skal gjøre det veldig prinsipielt. Skal til å si bare i prinsipp. Vi skal gjøre det veldig kort. Det er det at tek min, det betyr at bratthet er lik null. Hva slags bratthet er det som er lik null? Det er ikke brattheten til hva som helst. Hva slags bratthet er det som er lik null ifølge den figuren? Ja, det er tekken, altså det er brattheten til tekken som er null. Altså at det tek av x dx er lik null. Og det her leser vi på den formen at den deriverte av derivert med hensyn på x, altså brattheten derivert med hensyn på x er lik null. Ja, men da gjør vi det da. Setter vi inn ddx, og så setter vi inn for hele uttrykket. Setter vi inn for dette. Inn her. Og da bare skriver vi det her inn, så langt så har vi egentlig ikke gjort noe faktisk. Vi har bare skrevet inn hva det er. Og vi har ikke begynt å derivere enda. Så langt så har vi ikke gjort noe annet enn skrevet inn, og vi har ikke startet derivasjonen enda. Men jeg har lyst til å skrive den her på en annen måte. Og hva foreslår dere at vi gjør her? Hvordan skal vi skrive det leddet her på en annen måte som gjør at det er enklere å derivere? Kjellerne, det betyr at det er x opphøyd i minus 1, ja, stemmer. Så det her er 85 ganger x opphøyd i minus 1. For da bruker vi regneregelen at hvis vi har en funksjon f av x er lik a ganger x opphøyd i nils, hva a er da en deriverte av x i dette tilfellet? Hva er da den deriverte av f av x, derivert med hensyn på x? Riktig, da går Nilsen ned. A gange Nils gange x opphøyd i Nils. Bra. Da begynner vi å derivere. Først så deriverer vi den og får 0,75, ja. Derivert av x er jo bare 1. For det står en usynlig 1 her som går ned. Og så blir x opphøyd i 1 minus 1. Det blir x i 0 til. Og x i 0 til er 1. Derivert av en konstant.
Så driverer vi en karen der. 85.000, den må bare være her da. Og så går minus 1 her ned. Og så x opphøyd i minus 1. Det skal være lik 0. Bra. Og da løser vi den her, og algebraen her vil jeg at dere skal gjøre selv. Og da får vi 85.000 delt på 0,75. Og da får vi her, når vi setter inn kalkis, 330,65. Hvis dere skal være økonomer, så må dere forstå hva vi regner på. Og derfor så er dere heldige som slipper unna muntlig eksamen, fordi at jeg hadde sannsynligvis kommet til å spurt den x-en her. Forklar hva den her betyr på godt norsk, og bruk ei setning på det. Kanskje to, men helst ei setning på å forklare hva slags x er dette her. Og det var et eksempel dette her. Jeg tror det var med iPhone, var det ikke det? Jeg tror det var iPhone-eksempelet. Er det noen som har lyst til å forklare til meg hva 336 betyr på godt norsk? Ja, helt rett. Og det skal jeg si høyt så alle hører det. Den x-en her, 336, det er det antall iPhone-er som må produseres og selges for at den butikken som beskrives av den ligningen her skal minimere enhetskostnaden. Enhetskostnaden, kostnad per mobiltelefon, er minimal dersom de produserer og selger 336 mobiltelefoner. Jeg har ikke tenkt å skrive opp igjen det en gang til, for det tror jeg vi gjorde forrige gang. Gjorde vi ikke det? Hva det her betydde? Så da overlater jeg det til dere. Men det jeg har gjort, hvis vi slår opp på side 144, så har jeg skrevet en oppsummering på side 144, som egentlig forteller litt om prinsippet i hvordan vi løser dette her. Og hvis vi ser det her på denne, så ser jeg at her har jeg bare tatt det som et eksempel da. Hvis vi ser på den første her først, minimum, altså tek minimum, da er stigningstallet lik 0, og stigningstallet det er samme som at den deriverte er lik 0. Og det bestemmer, og vi ser her, her er stigningen negativ, og her er stigningen positiv, men akkurat her så er stigningen 0. Så er det en ting jeg har lyst til å spørre dere om. Om vi hadde hatt en sånn kurve, som går sånn, kaller g av x da, her, som går sånn, og x. Hva kan vi si om stigningen akkurat i det punktet der? Ja, slik at stigningen, altså brattheten akkurat i det punktet der, er også lik 0. Så hvordan kan jeg vite om det der er et minimum eller et maksimum? Det er jo helt avgjørende. Hvordan kan jeg vite om det er det ene eller det andre? Stigningstallet, ta den første deriverte som det heter. Stigningstallet til den her er jo lik 0 der. Men om du også har en sånn linje da, la oss si sånn. Så stigningen er 0 der, og stigningen er 0 der. Men dette er et maks, og dette er et minimum. Så hvordan skal jeg vite om dette er et maksimum eller minimum da? Kan jeg vite det utenfor den første deriverte? Vi ser det, kan du si, ja. Det er rett.
Men det vi strengt tatt må gjøre, det å finne ut den andre deriverte, og det skal vi komme frem til senere, men jeg vil bare si det litt nå, det at hvis vi ser på denne, så ser vi at her den negativ, fortsatt negativ, og at her ligger null, den stigningstallet, og her brattheten, eller stigningstallet, positivt. Slik at hvis du går fra negativt til positivt, så kan jeg liksom faktisk tegne på en sånn liten kurve her nå. Skal vi ta og faktisk gjøre det? Det gjør vi litt senere, men jeg kan tegne det inn her. Så jeg tar og bare skisserer den tegningen her for dere, og så kan dere skrive det her inn på figuren på side 144. Men la meg bare tegne på den figuren her først. Sånn. Og så tek. Så funksjonen av x. Og så her er nullpunktet. Og det 336. Ja, 35. 36. Så hvis vi i her nå skal vi ta og se på den deriverte av x her nå. Hva den deriverte her på denne siden av linja? Positiv eller negativ? Positiv eller negativ på denne siden? Negativ, ja. Så hvis vi bare skriver en sånn stiplet linje da, at stiplet linje betyr negativ, så skriver vi her negativ. Her da, brattheten positiv eller negativ på en side der? Positiv, ja. Så hvis vi tar bare heltrukken linje der og skriver pos, og så bare for vår egen visuelle del, så skriver vi at ok, da går brattheten sånn, og her går den opp. Her går den ned og opp. Ja, men da må dette her være minimum. Og så skal jeg bare ta en liten digresjon da. Men dette kan dere gjerne tegne på. Så om dere vil, gjerne tegn det her, inn her. Jeg tror dere akkurat får plass til det. Tegn det gjerne inn her på side 144 i kompendiet. Kan dere legge til det her. Og det her, hva det her for noe? Dette et fortegnskjema. Og et fortegnskjema bruker vi til å finne ut når størrelsen vår, i dette tilfellet deriverte, positiv, og når den negativ. Så her en negativ på vei nedover, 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 og her en positiv på vei oppover, oppover, oppover. Ja, da må dette være et minimum. Når du går fra minus til pluss, så det minimum. Skal vi ta en liten test til? Jeg tror at dere kanskje får plass til det til høyre her. Skal vi ta en liten test til i samme gate, som gjør at vi håper at dere får oversiktsbildet og et litt det riktige verdensbildet. La meg ta følgende figur. Og denne figuren står ikke i kompendiet akkurat på den siden, den står senere. Men om dere vil, så kan dere gjerne tegne av denne figuren her. Den skal bli ganske liten her nå. Eller ja, her oppe får dere kanskje plass. Der kanskje. Det skal ikke være stor den figuren. La oss si at vi har en sånn figur. Og så kaller vi den her TR av x. Og så kaller vi den her x. Jeg håper dette blir bedre å se når det tørker. Og for dere, dem av dere som følger dette på video, så vet jeg at det litt gjenskinn her. Og det kommer en tekniker etterpå for å prøve å ordne. For det litt gjenskinn akkurat under lampa her, så litt vanskelig å se i dette området, vet jeg. Men vi prøver å gjøre noe med det nå etterpå. Hva brattheten akkurat i det punktet der? Null, ja.
Og men hvis vi tar og finner et totalt resultat av x da, derivert, hva er brattheten til venstre for det punktet der? Positiv eller negativ? Positiv, ja. En pluss her, altså positiv. Og hva er brattheten til høyre for toppunktet? Der er negativt, ja. Og så prøver vi da. Positivt. Jo, det er noe som går opp. Og negativt. Da går den ned. Fortenkt skjema for TR derivert av x. For da ser vi det her, og det her er en på vei oppover. Når vi er på den siden av toppunktet, så er den på vei oppover. Det er jo positiv stigning. Mens her, ja, her er vi på vei nedover. Negativ stigning. Slik at når en derivert går fra pluss til minus, da er det maks. Og når vi går fra minus til pluss, da er det minimum. Hvis jeg spør spørsmålet, hva er vitsen med et fortrengsskjema? Hva vil dere svare da? Hva er vitsen med et fortrengsskjema? Hva vil dere svare da? Ja, 110% rett. For å finne ut, et fortrengsskjema brukes for å finne ut om vi har et makspunkt eller minimumspunkt. Og du kan det se utenom når du... Nei, altså, det kan hende at det er andre måter å gjøre det på. Og når du er veldig god i matte, så... ser du det etter hvert, men når funksjonene blir komplisert og du ikke har så mye erfaring, så vil jeg nesten svare nei, du kan ikke se det så mye utenom, uten at du ikke er ekstremt god i matte. Så jeg vil si et fortrengsskjema brukes for å avgjøre om brattheten er null, tilsvarer den brattheten er et minimum eller et maksimum. Det er det vi bruker et fortrengsskjema til. Ja, spørsmålet er dette her fortrengsskjema noe som vi kommer til å bruke her i kurset? Svaret er ja. Både på øvingene og sikkert også andre sammenhenger. Ok, da går vi på side 145. Og går til totalt resultat. Skal vi bare gjøre det her i prinsipp, for nå tror jeg vi har skjønt hvordan det fungerer. Husker dere en av øvingene var å finne et uttrykk for totalt resultat? Husker dere da at hva vi skulle starte med for å finne totalt resultat? Riktig, at totalt resultat det er bare inntekt minus kostnad, total inntekt her, minus total kostnad. Og inntekten da, la oss si at vi har x antall iPhone da, bare som et eksempel. Og prisen på iPhone P, hva blir da inntekten? Prisen på iPhone, ja, ganger x antall solgte iPhone. Det er inntekten vår. Slik at T av i... på side 145, det er bare p gange x i vårt tilfelle. Og så setter vi inn kostnadsfunksjonen, og den er ofte oppgitt. Og kostnadsfunksjonen er ofte basert på hva for noe?
Hvordan finner vi en kostnadsfunksjon til ekspert? Hvordan finner vi en kostnadsfunksjon til Løftdal? Hvordan finner man kostnadsfunksjoner kan være i det virkelige liv når du har en bedrift? Erfaring, ja. Tidligere tall, tidligere data. Og så estimerer du hva som er fornuftig og rimelig. Og la oss si da at vi også har funnet ut at prisen er på en iPhone da, er også linjært avtagende med X, slik at vi også får oppgitt av og til at prisen P er et eller annet funksjon av X. Og det er jo sånn at og da setter vi inn her for P inn her, og så setter vi inn den blå her inn der. Ser dere parentesen? Er den avgjørende i det punktet her, ja eller nei? Ja, den er avgjørende. Og da får vi et eksplisitt uttrykk for dette her. Men det vi kunne ha gjort her nå, nå har vi satt inn tall, vi kunne ha kalt den her for A, og vi kunne ha kalt den her for B, og vi kunne ha kalt den der for C. Og gjort akkurat samme greia, men i bokstavform. Bare for å få en feeling med dette her, hvor mange foretrekker tall framfor bokstaver opp med i hand? Jeg synes det enkleste er å regne på tall på en måte her, i stedet for bokstaver. Hvem ønsker tall? Ja, det er kanskje halvparten. Ok, hvem ønsker bokstaver da, og synes det er like så greit å bruke bokstaver her i stedet for? Hvem ønsker bokstaver? Ja, det er noen som liker bokstaver her. Og så er det noen som er kanskje litt nøytral. Men som dere ser, det er ikke noe problem å bytte ut av tallet her med bare bokstaver. Og da ser vi at da kan Løftdal, ekspert og kanskje en tredje butikk bruke samme teorien. Og så bare setter vi inn Løftdal-tallet og regner ut et svar. Og så setter vi inn ekspert-tallet og får et svar. Slik at ekspert med deres kostnader, så er kanskje optimalt kostnadsmessig for dem å selge 336 mobiltelefoner, mens for en annen bedrift kan det for eksempel være en annen bedrift, så kan det være noe sånt der, de har et minimum der, og her er det kanskje 357, og det her er Løftdal. Så Løftdal har litt andre tall, og minimumen deres, for å minimere enhetskostnaden, så er det optimalt for dem å selge 357 mobiltelefoner. Men det er på en måte samme teorien. Slik at når dere får sånne visat-oppgaver, sånn som jeg tror det var da, var det ikke det, på øving 3? Her, så var det visat-oppgaver. Totalt resultat. Og her har vi A, og B og C. Og da får vi totalt resultat som funksjon av bokstaver, og så kan vi regne på bokstavene. Og så hvis vi da også her får vi da bare oppgitt tallene, så kan vi slippe opp å dra på alle tallene hele tiden. Som sagt, 85.000, det er ganske mye skriving da. Men hvis vi har C her nå, C for 85.000, så blir det en del mindre skriving. Og så ser vi også det, at vi skulle finne ut i den øvingen her, som vi tror dere har fått igjen. Vi skulle finne at det er et uttrykk for den x-en som gjør at enhetskostnaden blir minimal. Ja, det var veldig synd da, for nå har jeg visket ut det som sto her. Men er noen som husker det da, jeg kan skrive det opp her, at x er lik kvadratrota av 85.000 delt på 0,75 og legg 336,65. Det var det som stod her. Ser dere at det som står der, ligning 40, øving 3, og det her er samme ting igjen. For 85.000, det er jo ikke noe annet enn vår C, og 0,75, det er jo vår A.
Så det her eksempelet og det vi gjorde I øving 3 faktisk akkurat samme greia. Bare at her har vi bokstaver I stedet for tall. Så hvis vi da alle sammen slår opp på side 148, så bare lager vi en sånn prinsippskisse her, uten å gå I detaljene, helt øverst på side 148. Vi gjentar prosedyrer, vi gjentar argumenter. For når vi nå I dette tilfellet skal ønske å optimalisere, og det betyr selvfølgelig å maksimere da, resultatet, for det det vi ønsker til selvfølgelig, da ønsker vi bare å finne ut ved hvilken verdi for x, hvor stor eller liten produksjon må vi ha for å optimalisere resultatet, for det det vi interessert I. Og da nøyaktig samme greia, men I stedet for at det enhetskostnaden vi skal derivere og sette lik null, så det hva for noe vi skal derivere og sette lik null. Ja, det det vi ønsker å maksimere, og det vi ønsker å maksimere, der må også brattheten være lik null. Og så setter vi inn da for totalt resultat, det jo ingenting annet enn det her, inntekt minus kostnad. Og det jo derivert av en ene og derivert av en andre. Hvem har hørt om begrepet grensekostnad før? Opp med han. Bra, det ganske mange. Hvem har hørt om begrepet grenseinntekt før? Opp med han. Det var litt mindre, men ganske mange det. Her skal jeg vite også den matematiske forklaringen på de begrepene der. Det økonomien bak det her, det vil dere også lære om I flere andre fag. Og hvordan fag har dere hørt om dette her, grensekostnad og grenseinntekt? Bedriftsøkonomi? Bøk? 100? Ja, det andre fag dere har hørt det? Men dere har hørt det litt utenom, dere har hørt det før bøkene kanskje, noen av dere. Men grenseinntekt og grensekostnad, det egentlig bare en deriverte, kan vi si. Grense, du kan ha som en liten huskeregel da, at grensekostnad, jo, det en deriverte av kostnaden. Og grenseinntekt, det en deriverte av inntekt. Så grenseinntekt, grensekostnad. Og da hvis du ser den blå skriften her I den ramma på side 148 så ser vi det at maksimalt resultat stigningstallet lik null jo, det det samme som at en derivert lik null og det betyr at grenseinntekt og grensekostnad hva kan du si om grenseinntekt og grensekostnad for I det optimale punktet hva kan du si om de to størrelsene I det optimale punktet hva kan du si om grenseinntekten og grensekostnaden I det optimale punktet de lik eller de ikke lik de lik ja så det betyr at I det punktet her for eksempel et vilkårlig punkt på inntektsgrafen grensekostnad og grenseinntekt lik I det punktet der? Ja eller nei? Grensekostnad og grenseinntekt lik I det punktet der? Ja eller nei? Grensekostnad og grenseinntekt lik I det punktet der? Ja. Så det punktet der skilles ut fra alle andre punkt ved at brattheten lik null og det det samme som å si at grenseinntekt og grensekostnad lik akkurat I det punktet.
Så da skal jeg bare oppsummere litt det vi har sagt. Igjen, la oss se på det mobiltelefoneksempelet. For å minimere enhetskostnaden, hvor mange mobiltelefoner må vi produsere og selge det for å minimere enhetskostnaden? 336. Men vi ønsker jo ikke å minimere enhetskostnaden for enhver pris. Vi ønsker jo å tjene mest mulig penger. Og hvor mange mobiltelefoner må vi produsere og selge for å maksimere resultatet og få tjene mest mulig penger? Det er 760. Nå vil jeg at dere skal formulere til meg et muntlig eksamensspørsmål som dere slipper å besvare. Så skal dere formulere spørsmålet. Og gitt at det her var eksamensoppgave, hvordan vil dere formulere oppgaven når det her er konklusjonen i oppgaven? Hvordan vil dere formulere et avsluttende spørsmål i den oppgaven? Hvordan vil dere formulere et avsluttende spørsmål i oppgaven når dere vet det der? Er den x-verdien som maksimerer resultatet sammenfallende med den x-verdien som gir minimum enhetskostnad? Spørsmålstegn. Sånn har jeg vel formulert et spørsmål i den oppgaven. Da tar vi pause.